Akademiutbyggingen vender seg til folk som har typisk syndraverfæring, og som i starve i vindefyrtøkken og stånden, og det var gode rønter av folk som har vært i alt for løpet, og som har finnet gode anpå i verkstedskassa. Enda maler vi akademiutbyggingene, det at gjøre nærmengen en selvstendig forelegger til at grøyne og til å fremge løsner som har budskap og tilfanget å gjøre. Hvis du sitter i en fyrtøkke og vil få noen nødvendige forelegger som du skal bruke gjøre en sted, og du vil kjenne noen nødvendige folk, så akademiutbyggingen akkurat noe for det. Jeg valgte å takke seg utbyggingene til at jeg manglet anpå i min daglige arbeid. Og her jeg fikk foreleggermenning, og jeg skilte hodet bedre. Så det hjalp meg veldig vel. Jeg valgte å fære under utbyggingene til at jeg følte meg oppsikker, og at jeg ville gjerne få mer vitan innenfor budskapen. Så helt jeg at denne utbyggingen passer veldig vel til mitt arbeidsliv. Da man jo kan ta det om kveld. Det passer veldig vel sammen med familieliv. Hun har litt øyne, til at man møtte ørenfølgen, og man lærte av ørenfølgen øyne. Så det var øyne veldig godt og lærerikt. Alltid blitt hjulpet for veldig vel alle tydene. Ja. Altså man får alle noen hjelp fra omkring. Hvis man bruker for hjelp, så får man hjelp fra et læreren, et eller omkring og nærmere. Det har et arbeidsliv, vi kan ha imenska bakgrunn. At diskussioner blir ofte, eller vi er ofte lengt fra hverandre, men kanskje møtes av meg til at vi skulle halda oss til noen ting i samband med utbyggingene. Så det er aldri nok spennende. Hun mennende. Og tøtselig. Ja. Og så godt kaffe. Ja, og godt kaffe.